Igjen, da er vi klar for en ny treningsvideo her på denne nye serien min på kanalen min. I dag sitter jeg igjen her på jobben min på Haugesund Aerobic Center. Nå har jeg nettopp kjørt løpetime med morgenheltene her på senteret klokka 6:30 om morgenen. Så de er så flinke, står opp tidlig og får økt og ferdig på dagen. Det vi skal gjøre i dag er at vi skal ha en skikkelig god mageøkt. En økt med fokus på kormuskulatur, veldig mye mage og rygg som er i fokus. Denne liker jeg selv å gjøre for eksempel etter jeg har vært på spinning, eller en rotime eller løpetime. Hvis du har 15-20 minutter til å sette av til å gjøre noe styrke etterpå, og kanskje ha trent bein eller overkropp tidligere i uka, og bare vil kjøre ren mage, så den er super effektiv. Det går veldig fort, så du tenker ikke over at du holder på magetrening, fordi du går så fort. Jeg pleier selv aldri å gå på trening og bevisst bestemme meg for å kjøre ren mageøkt. Jeg føler mage kommer med i nesten alt form for trening du gjør, sånn som T-Rex som vi hadde sist. Så det er mye balanse, mye kormuskulatur i nesten hver eneste øvelse. Så har jeg mye fokus på å være stram av magen, være strak i ryggen. Og sånt er det med nesten alle øvelser du gjør, om det er med stang, om det er med slynge, hva som er, så er magen mye mer fokus. Men det å ha en god og stabil, sterke kjernemuskulatur, altså mage-rygg, er veldig viktig for både holdning og for styrke generelt og i hverdagslivet. Derfor den økta jeg har lagt i dag gått ned på å jobbe i 30 sekunder med 15 sekunder pause. Vi skal gjennom 3 arbeidsperioder, hvor det er 3 øvelser i hver arbeidsbolk. Du jobber gjennom runden en gang, og så gjør du den på ny, altså 3 ganger. Så bruker jeg 2 forskjellige utstyr her nå, men du kan selvfølgelig droppe de, for du må ikke ha disse 2 utstyrene her. Det er den økte du egentlig kan gjøre hvor som helst, hva tid som helst, og uten noe. Jeg bruker en basisball, i tillegg så bruker jeg en. Da tror jeg vi setter klokka. Vi starter med øvelse nummer 1, som er planke. Her kan du for eksempel vippe litt frem og tilbake på tærne for å gjøre det tyngre, eller du kan selvfølgelig stå helt i ro. Det som er viktig er å passe på at ryggen din ikke detter ned, at du holder den helt strak, at du ikke kommer opp med rumpa. Kommer godt ned med rumpa, stramme magen, kan knipe litt i rumpa hvis du vil, og at skuldra står rett over håndleddet, sånn at du står helt loddrett med armene dine. Stramme magen, jobbe kår. Øvelse nummer 2, gående planke. Her måtte jeg hente meg i matta. Begynner i plankeposisjon, og så går du ned på albuene og opp igjen. Beveger deg også opp og ned med hendene. Stramme magen her også. Jobber helt stramt og stabilt. Passer på at du ikke slipper ned magen, eller jobber med rumpa opp til tak. Helt strak som en planke. Passer på at håndleddet står rett over skuldra. Hvis det er lettere, kan du gå ned på kne og jobbe fra kne. Neste øvelse er mage- og rygghev. Begynn helt flatt på gulvet. Hev både beina og bryst fra bakken. Ta og få skulderbladene godt sammen og bak. Senk de ned igjen til gulvet og gjenta. Så du hever altså både bryst og bein samtidig. Du må stramme magen godt, du må knipe litt i rumpa, og så jobber du et rolig og kontrollert tempo. Neste øvelse, øvelse 4, er seated crunches. Her sitter du på rumpa, løfter beina fra bakken, og så skal du skive beina ut strakest mulig, og trekke de inn igjen til brystet. Så jobber du ut og inn herfra. Det du må passe på er at du har strak rygg, at du ikke krummer ryggen, så du jobber med sterk og stabile kormuskulatur. Stramme magen godt bak og stolt i brystet, og jobber deg frem og tilbake her. Jo lenger ned du kommer til gulvet, altså jo lenger bak du senker ryggen din, jo tyngre vil det være, for du får lengre arbeidsvis.
lengde. Hvis du vil her, så kan du sette armene i gulvet, da blir det litt lettere. Du kan også jobbe med annenhver fot, skyve annenhver fot fremover. Øvelse nummer 5 er Russian Twist. Da jobber jeg med basisball. Du setter enten beina ned i bakken, eller løfter de fra gulvet. Da beveger du med basisballen fra side til side, så langt ned til gulvet du klarer. Den tyngste varianten vil selvfølgelig være hvis du velger å bevege beina fra side til side i tillegg. Da jobber du mye mer med sidemuskulatur på magen. Stor bevegelse her. Her ser du litt mer fra siden. Du beveger deg altså fra side til side med ballen, enten med beina i bakken, rett frem oppe, eller med beina og i bevegelse. Pass på ryggen din, hold den strak, ikke krum ryggen som dette. Vær stolt i brystet, stram magen, så jobber vi med stor bevegelse med ballen fra side til side. Du kan selvfølgelig jobbe uten ballo, med bare å bevege hendene dine og ha beina opp fra bakken, hvis du er hjemme og ikke har noe utstyr. Øvelse nummer 6 er å senke beina ned til bakken. Her kan du jobbe med tempo hvis du vil. Det som er viktig er at du ligger godt ned på ryggen. Du kan ta hendene under i bakken hvis du vil ha det like best der, eller du kan ha det i kryss foran brystet. Pass på at du ikke får en svei i ryggen. Press hele korsryggen ned i bakken og jobb der med strake bein. Pass på at du ikke sitter sånn som dette her og sykler. Det skal være strakest mulig bein, korsryggen godt ned i bakken. Hendene er egentlig ikke viktig hvor du vil ha de, om du vil holde de i lufta, langs gulvet eller på brystet. Det spiller egentlig ingen rolle. Ligg sånn som du liker best, så lenge ryggen er ned i bakken. Øvelse nummer 7 er Mountain Climber på step. Da står du med beina opp på steppen fra plankeposisjon, og så trekker annet hvert kne inn til bryst. Pass på at du holder ryggen helt strak, at du ikke detter ned med magen. Det går utover ryggen din, og ikke med rumpa helt opp til tak. Vær strake som en planke, og så passer vi på hendene våre, at skuldrene står loddrett rett over hendene dine. Øvelse nummer 8, den heter båten. Så sitter du på rumpa, og så kaster vi ballen rett opp mot tak. Passer på ryggen vår, så den er strake, stramme magen, stolt i bryst. Har beina gått opp fra bakken, kan selvfølgelig ha det i bakken nå, men blir mye mer magetrening av å holde de oppe, mer balanse. Så det vi gjør er altså stolt i brystet, ikke sånn som her, hvor vi er krom i ryggen. Kast ballen så høyt opp du ønsker. Øvelse nummer 9 er gående planke med stepp. Da går du rett og slett fra en side til en annen på steppen mens du er i plankeposisjon. Jobber med armene loddrett overfor hverandre, altså skulder rett over håndflate. Så her gjelder det samme som for planke. Strake rygg, dra med magen og jobber deg stabilt fra side til side. Gå først oppå, gå ned til den ene siden, tilbake oppå og til den andre siden. Det var da økte for i dag, skikkelig magekårøkt, virkelig stramme opp magen, jobbe med indre og kjernemuskulatur som er veldig viktig å jobbe med gjennom trening. Jeg håper dere likte denne videoen her. Jeg fikk skikkelig god respons på den forrige treningsvideoen, så jeg tror denne serien her er virkelig noe dere ville ha, og det setter jeg veldig pris på, fordi trening er jo noe jeg gjør hver dag, som var grunnen til at jeg startet det opp. Så hvis du likte den, gi gjerne en tommel opp på denne videoen her. Har du en eller annen treningsvideo du vil at jeg skal gjøre, så husk å kommentere i kommentarfeltet, så skal jeg selvfølgelig få se om jeg får gjort det. Ellers abonner her nede på kanalen min, da blir jeg veldig glad, og så sees vi i neste. Ha det bra!